Jeg heter Bernt Pettersen og vokste opp på Nordstrømmen, naboenes. Og kom hit som lærer i 62. Og traff så vidt han gamle Dettan, Karleslund. Og han visste meg rundt på skolen. Men han drev og pakka og skulle reise til Sør-Norge. Han hadde blitt pensjonist. Og jeg flyttet inn i brakka, og der bodde jeg i 4 vintre. Den gang var jo Madse skole en virkelig stor skole. Det var ikke så mange elever som det var ikke mest på det meste i 62. Men sist på 60-tallet så var det 140 elever. Og de elevene de kom fra Madse selvfølgelig, men de kom også fra hele Østfjellet. Det var, hvis man begynner nordfra, så var det Rageslobbal, Vuotaslobbal, Sjusjavri, Gargolobbal, Sotno, Lahpolobbal, Kalbajohka, Fjellmajohka, Sormo og Gaiba, eller Baftajohka. Og det var også elever som kom fra Jotka, fra fjellstua der. De elevene gikk også her. Fra Jotka fjellstue. Helge Ronsdal sine barn. Og det var også elever fra Ramfjord i Troms, Oskal. Noen gutter der. Fra den Oskal-familien. Og de kom jo hit fordi at her snakket man samisk, og den var samisktalende. Det var 18-19 lærere på det meste her. Og det er vel ikke alle som er klar over at familien Nordstoga startet i brakka. Dit kom et ektepar i 63. Kari og Olav Nordstoga. Og de har jo 2 gutter nå. Den yngste er Odd Nordstoga, artisten. Men de har en eldre sønn, Åsmund Nordstoga. Og han ble til i brakka. De var bare 1 år her, så han ble født om høsten 64. Jeg vet ikke, jeg kan ikke hva man nå ellers skal berette. I 62 så var det jo ikke helårsvei hit, så når man kom fra Alta så tok man bussen til Solovåpni, som bussen korresponderte med snowmobilen, eller snowmoen som vi kalte. Og den kjørte fra Solovåpni hit til Madse, og her korresponderte den med snowmobil til Karasjok, og den fortsatte da videre til Kautokeino. Og det var vintertransporten. Og den var jo praktisk og fin. Men jeg kan ikke si jeg savner den. Det er likere med buss. Vanligvis så var det kanskje ikke så mange med den snowmoen, men av og til, særlig rundt påsketida, så var det veldig mye folk som skulle reise med snowmoen. Og den snowmobilen, den var jo kanskje på størrelse med innvendig som en liten kassebil. Og
Og folk satt oppå hverandre, og i fanget på hos hverandre. Og noen flyttsamene hadde jo hunder med seg, og små unger og spedbarn, og alt var trykt sammen. Men jeg hørte aldri om at det ikke var plass. Det var bestandig plass. Man bare satt oppå hverandre. Og det ble jo veldig varmt etter en halvtimes tid. Det var jo svette, og det var lukt av folk som røkte, og det var... Ja, jeg savner ikke de turene. Men det var kanskje særlig i påsketida, når det var turister, og folk skulle reise hjem, og folk skulle reise bort. Skolen og internatet var bygd sammen den gangen. Internatet var på 2 etasjer med loft. Skolen var på 1 etasje med kjeller, og i kjelleren var det heimkunnskap og lager. Gymsalen var bygd da, da skolen brant. Men den var ikke bygd inn til internat. Man kunne gå gjennom en slags underjordisk gang fra kjelleren i internatet til gymsalen. Det var også ytterdører. Sånn at den hadde en viss avstand fra internatet, og man klarte å berge gymsalen. Men internatet og skolen brant ned, selv om det der også hadde vært mulighet til å berge skolen, for brannen startet på internat. Men internatet var full av elever, små og store. Og brannen startet klokka 11 om kvelden. Ja, og det brant jo hele natta. Og man tenkte jo ikke på annet enn å få ut alle elevene. Ingen prøvde seg engang på å berge skolen. Man prøvde å få ut elever. Og de kom springende ut i nattøyet uten noe med seg. Det var sånn hastverk, fordi at det gamle internatet hadde innendørs trepanel som var oljelakert, og det brann som det var slått bensin på treverk. Men det ble ingen personskader. Elevene sprang jo, det var nok så kaldt, det var i februar, sist i februar. Og nok så kaldt. Elevene sprang til nærmeste lærerbolig og kom seg i hus. Og internatet og skolen brant ned fullstendig. Dagen etter så ble elevene skysset ned til Alta, og der tok de inn til butikkene hvor de solgte klær, så de fikk noe å ha på seg. Så de fikk nye klær dagen etter. Akkurat da var jeg på repetisjon i Alta, på Alta gård. Og om morgenen etter brannen, jeg visste ikke noe om det. Jeg hadde ikke radio. Men jeg traff på en fyr i gangen, som jeg kjente, i gangen på Alta gård. Og han hadde hørt på radio, og han sier til meg, «Nå, du er uten arbeid nå.» Ja, jeg trodde det var en spøk, så jeg sier til han, «Ja, jeg er uten arbeid, men jeg har jo noe å gjøre her i militæret, så det er ikke så farlig.» Ja, så sier han, «Skolen og internatet i Madse er brent ned.» Det var jo litt